Dogger det fortsatt? Ja, vi prøver. Ta det vei. Ja, god morgen alle sammen. Da er vi på dag 3. Det vil si at det er mandag. Grunnen til at jeg ikke fikk filmet så mye mer i går kveld var rett og slett at jeg gikk tom for strøm. Nå er jeg på plass i Hollywood Studios. Klokka er 9:15 om morgenen. Så nå er jeg på vei til min første fastpass, og i dag så starter vi med Rock'n'Roller Coaster, som er da basert på Aerosmith-musikk. Det er fryktelig mye som skjer i Hollywood Studios om dagen. Fordi de driver og bygger Toy Story Playland, som de åpner nå neste lørdag. Ja, det blir jo ikke neste lørdag, det blir nå til lørdagen, for nå er det jo mandag. Så det gleder jeg meg veldig til. Wait a minute. I love that idea. How about some backstage passes? Everyone's getting backstage passes. Woo! Den er litt trøtt når den kommer hit, så er det egentlig greit, for du våkner underveis her, altså. Da er vi klare. This is Bill Sergeant, broadcasting live from the hottest show in town, the Aerosmith Concert. Sett hele konserten, men etter Rock'n'Roller Coaster så har du også en egen butikk med bare masse artifacts, t-skjorter, sånne ting. Markus er helt sikkert hypp på å få noen bilder herfra. Da er det bare å komme seg videre til neste fastpass, og det tror jeg er, hvis ikke tar feil, så er det Star Wars. Eller Star-tur da. Mission 2. Det som er gøy med Star Tour Mission 2, synes jeg da, det er jo at den er jo aldri lik. Riden kan ha 50 forskjellige utgangspunkt, så det er litt morsomt. Noen ganger så reiser du ut av Naboo, noen ganger så er det til Coruscant, eller Tatooine. Alt blir blandet, noen ganger er du med i Podrace, andre ganger er du med i en stjernekrig, så det er en av mine favoritter da. Så åpner det noe helt nytt, Galaxy Edge, som da vil være et eget Star Wars-basert land inni Hollywood Studios. Jeg håper bare jeg får den begynnelsen med Darth Vader, for den synes jeg er den kuleste. Tredje briller, og klart å løpe. Star Tours, 421, you are clear for departure. R2-D2, I am not programmed to fly these things. Now just turn us around this instant before we get into trouble. Oh my. I knew it. Stop right there. Don't shoot. I know you have a spy on board. I'm afraid there's been a terrible mistake. They're a spy and a traitor to the First Order. I've never seen that human before. Thank you. Don't be a fool. You are no match for the power of the dark side. Need your help. Even you.
Archie, are you sure these are the right coordinates? Yes, Artu. I believe this adventure is just beginning. What are you looking at? Go away! Go away! Thank you for flying Star Tours. Goodbye. Det var jo helt rått. Dette en av de 50 versjonene jeg aldri har sett før. Så den hadde jo med seg en god del fra episode 8, og jeg synes var dødsbra. Og så landet vi jo i det som kommer til å bli det nye Star Wars Galaxy Edge. Neste fastpass jeg har nå, det på Tobber Hotel. Jeg veldig glad i det fastpass-systemet her, for da slipper man å stå, jeg tror det borti 90 minutter ventetiden nå. Da vi nesten i mål. 1939. The Hollywood Tower Hotel was a star. A beacon for the show business elite. Until five people stepped through the door of an elevator and into a nightmare. Now that door has opened once again. For you. Jeg synes det litt for varmt her, så nå tror jeg at jeg skal bevege meg mot hotellet mitt igjen. Og så ses vi enten der, eller litt senere i dag når jeg på vei ned til en av parkene igjen. Nå er vi fremme i Animal Kingdom. Jeg hadde jo egentlig ikke tenkt å besøke den parken her på turen, men bare fordi at det dukket opp et veldig godt fastpass, så tenkte jeg hvorfor ikke. Det er det som er godt med denne solotrippen her da, eller soloturen da, som det heter på norsk. Det er det at jeg trenger ikke planlegge alt for mye, bare ta ting litt som det kommer. Så nå er det jo bare å vente, jeg tror det er cirka 3 kvarter til første fastpasset mitt begynner. Det er jo en del underholdning her da. Nå begynner det å bli mørkere av. Det nærmer seg kveld, men det er fortsatt grisevarmt her. Sånn er det bare. Jeg synes det er godt, det. Det er mye bedre med 34 varmegrader enn 17 minus som det var i vinter. Og det er jo fryseboks-temperatur. Så jeg skal ikke klage, jeg. Da er det endelig tid på fastpasset mitt. Jeg gleder meg veldig, for dette synes jeg er den aller beste riden i Animal Kingdom. Ser du ombord på toget, da. Ser det ut som det en vei t-shirt?
jeg faktisk jeg fikk se Bigfoot, tror jeg. Riden er dødsbra. Da har jeg vært såpass heldig at jeg får med meg også Rivers of Light showet, så det blir artig. Of all the gleaming planets in our vast universe, it is only here on Earth that water and light harmoniously unite to create the wonder of life. Pandora. Blir nesten litt usikker om lydene er ekte dyr som er i parken her. Det spiller egentlig ingen rolle, for det er innmari kult allikevel. Det her er rett og slett fantastisk, da. Se på det her. Uansett hvor jeg snur meg nå, så er det liksom lys, det er helt utrolig. Yes, det tror jeg får være bra for i dag. Jeg er veldig trøtt. Det har vært masse som har skjedd. Jeg har vært i Hollywood Studios. Jeg har vært en tur på hotell, slappet av, tatt litt med ro. Og så har jeg vært i Animal Kingdom. Og i morgen så har jeg en tidlig frokost i Magic Kingdom på Be Our Guest-restauranten. Ser dere der? Da er det jo bare å finne bussen da, til hotellet.